Der ekstern, vi I gang med V5-2, nummer 1, Klerstavet, Osepartix I kjappet å begynne med. Bak disse har vi 3 Wayward. Innan galoppen var 5 Kenwich, fjerdest 4 Wall Street Temple. Litt ut I banen befinner favoritten og Tempor og Cape Say, baktroppen I sporene. På den første svingen med 2 Osepartix I nå I føringen av bak seg en Klerstavet. Bak den 3 Wayward, så har vi nummer 4 Wall Street Temple. Deretter til Mac Adams I sporene 7 Vail Dictorian. Dosepartix I der fremme, det dempes 7 Veldiktorien på vei frem. Kommer opp mot de første 5 som settes til 17-5. Torundre 1 med Dosepartix I ferd med overlatte til 7 Veldiktorien. Deretter tredje innvendig av 3 Wayward, utenrygg 4 Wall Street Temple, annet utvendig 10 Mac Adams, tredje utvendig av 6 Volunteer Vichy LL. Bak den så har vi favoritten åt Emporio Cape. Bak den 5 Kenwich. Fortsatt lederingen på 2 Osepartix I når etter tredje innvendig får 3 Wayward, fjerde innvendig 11 Karisma Newport, femte innvendig sitter nummer 12 Sirap. Bak den igjen så har vi en Sledgehammer. Galopp har det vært for nummer 9 Vikingsson, 20 meter bak feltet. Og Emporio Cape nå på vei frem, 1000 de går etter 19-2. 7 Veldiktorien der fremme, 8 Emporio Cape arbeider seg frem. I lederingen fortsatt Osepartix I deretter 4 Wall Street Temple som foran utvendig bak den 10 Mac Adams. Fortsatt lederingen for Osepartix I smak seg 3 Wayward, fjerde innvendig på 11 Karisma Newport og bak den 12 Sirap. Fjerde utvendig på 6 Volunteer Vichy LL. 7 Veldiktorien med favoritten 8 Emporio Cape utvendig 1200 fremhold. Osepartix I lederyggen av nyttvendig 4 Wall Street Temple, tredje utvendig 10 Mac Adams, fjerde utvendig 6 Volunteer Vichy LL. Deretter 5 Kenwich, opp til feltet også nummer 9 Vikingsson. Rundt igjen, 7 Veldiktorien I referingen, 8 Emporio Cape utvendig, lederyggen på 2 Osepartix I bak den 3 Wayward, bak den 11 Karisma Newport, bak den 12 Sirap, bak den 1 Sledgehammer. Fortsatt uten rygg, nummer 8, Emporio Cape, favoritten bak den 4 Wall Street Temple, bak den 10 Mac Adams, bak den 6 Volunteer Vichy LL, så 5 Kenwich, en Klerstavet og de Vikingsson. Så støttes tilbake fra ut I sporene med 10 Mac Adams, foran den går 4 Wall Street Temple, ut I sporene også med nummer 6 Veldik Volunteer Vichy LL. Det 7 Veldiktorien, det jobbes så til Emporio Cape utvendig, lederyggen fortsatt på nummer 2, Osepartix I, 500 meter etter 18-5. Ny Vikingsson galopperer på 9 på den siste svingen, 7 Veldiktorien, 8 Emporio Cape utvendig, fortsetter fremmarsjen, gjør nummer 6 Volunteer Vichy LL via fjerde nå, 5 Kenwich kommer også langt ut. 7 Veldiktorien har lengten til 8 Emporio Cape som går I nærkamp igjen. Lenger ut så kommer nummer 6 Volunteer Vichy LL. Langt der ute kommer 5 Kenwich. Det 8 Emporio Cape som har overtatt. 8 Emporio Cape har lengten til 6 Volunteer Vichy LL og 5 Kenwich. Det blir Orym på gamle hjemmebane. 8 Emporio Cape foran 6 Volunteer Vichy LL. 3-5 Kenwich.